Dyr utryddes i dag 1000 ganger hyppigere enn vi har sett tidligere. Livet i naturen minker i takt med at matproduksjonen stadig øker. Akkurat nå 60% av jordas pattedyr husdyr. 36% av mennesker og bare 4% ville dyr. På 60-tallet fikk næringsinteressen i Norge bestemme, og da var det regjeringens intensjon at ulven og andre rovdyr skulle utryddes. Skuddpremiene var skyhøye. På 70-tallet ble ulven fredet, men nå ser det ut til at vi beveger oss tilbake igjen i tid i den politiske debatten. Politikere skryter av at i moderne tid aldri har blitt skutt mer ulv i Norge. Målsettingen fra regjeringen er å holde ulven kritisk truet, mens flere ytrer ønske om å utrydde ulven helt. Det har, til tross for hva media stadig påstår, aldri blitt innhentet forskning på hvor mange dyr man i realiteten trenger for å kunne opprettholde en levedyktig ulvebestand i Norge. Ulven velger livspartner med omhu og leter lenge før den formerer seg. Gaupe tillates 65 kull i året. Hvorfor ulven til sammenligning kun tillates 4-6, det ingen som klarer å svare på. Det mye som ren politikk og lite som fakta. Mye som symbolikk og følelsesstyrt grøt i debatten om et av de få store rovdyrene vi har å verne om i de norske skogene. Dette så mye større enn ulvefamilien som nå ble slaktet ned i Slettåsreviret. Dette handler om hvordan vi skal kunne leve i samspill med dyr og natur hvis vi ser det som vår rett å utslette alt som ikke direkte til nytte for oss. Det handler om at vi må ta ansvar for vår lille bit av jordas biologiske mangfold. Skal vi få lov til å mene noe om hva som skjer andre steder i verden? Skal vi forvente vern av regnskog, natur og dyr i andre land med mye større utfordringer enn vi selv står overfor, må vi beskytte mangfoldet innen våre egne landegrenser. Vi har ikke lov til å glemme at vi bare en liten del av et mye større mangfold her på jorden. Til syvende og sist handler det ikke bare om respekt for skapningene vi deler verden med, men om vår egen utryddelse.